Skjønner. I dag tenkte jeg vi skulle gå kjapt gjennom noe som heter Smart Preview. Det har i hvert fall hjulpet meg voldsomt når jeg fikk greie på denne funksjonen. Det er altså en miniatyrkopi av rå filer som Lightroom lager. Og det vil si at du kan redigere bildene dine, for det om den originale råfila ikke er på maskinen. Pluss at Lightroom jobber vesentlig kjappere. Noe mer detaljert rundt det tror jeg ikke vi skal ta her. Jeg skal bare vise hvordan du kan få slått på denne funksjonen. Når du skal importere en bolk med bilde, så får du jo opp denne menyen herrene. Og da ser du oppe til høyre her under File Handling, så stender Build Smart Previews. Hvis du krysser av den, så vil han i tillegg til å importere bildet, så gjør han jo som vanlig å lage en sånn forhåndsvisning i JPEG, som at du kan se det på skjermen her. Og så lager han en miniatyr råfil. Og det er litt kult. Så du kan vel da, ja, altså, for det om bildet ikke er på maskinen, så kan du allikevel redigere det. Jeg vil jo anta at du må, det har ikke jeg testet forresten, men jeg vil jo anta at du må koble til disken igjen før du kan eksportere det da, altså. Det for å lage et JPEG, det vil jeg tro, men det var jo fint ut da. Hvis det er tid, så gjør vi det nå. For å sjekke om bildene dine har sånn smart preview allerede slått på, så kan du se her oppe under histogrammet. Der stender en linje original pluss smart preview. Hvis du ikke har smart preview, så stender bare original. Jeg merker at noen av funksjonene her i Lightroom ble voldsomt trege. Og det var spesielt fjerning av flekker og sånne lort på linsa, egentlig. Som fikk Lightroom til å jobbe fælt når jeg skulle fjerne dem. Og etter jeg begynte å bruke Smart Preview, så gikk dette som en drøm. Så da sparer en jo hodevis av tid. Skal vi se. Jeg tok også i stad og redigerte de fem bildene her. Altså, det vil si, de fem har Smart Preview. Og så lagde jeg et HDR-bilde med hjelp av Lightroom. Og da fikk jeg altså denne filen her. Det viste seg at da lagde han jo ikke noe smart preview. Nå måtte jeg gjøre det i ettertid. Skal vi se. Skal jeg vise dere hvordan dere kan få slått det på. Hvis vi finner en fil her sånn som den, som bare er et originalt råformatbilde, så trykker jeg på den linja der står originalfoto. Så får jeg opp en meny, eller en dialogboks. Og da kan jeg bygge en forhåndsvisning, altså en miniatyr på Smart Preview. Og da ser du fremdriften oppe til venstre her, så er det sjo pang, så er det gjort. Således. Og da er det egentlig bare å sette i gang og redigere denne. Og da vil du merke at dette er egentlig betraktelig kjappere. Spesielt på de litt hardere redigeringsmåtene, sånn som fjerning av flekker og støy og sånn. Det var egentlig dagens supertips. Få på Smart Preview, få lagt bildene på en ekstern disk, så frigjør du plass på maskinen din, pluss at Lightroom jobber kjappere. Så det er denne vinn-vinn-vinn-vinn-vinn-vinn-situasjonen. Da tror jeg vi sier det så.
så skal jeg undersøke litt nærmere hvordan det er med å få lagt en JPEG uten å ha originalfiler på maskinen. Det er ikke som jeg tror på, men det kommer i del 2. Ta-da!